Den med tjukkest lommebok har råd til mer. Og vår er tjukkere enn deres, sier Arbeiderpartiet til Høyre. Ved å øke skattene kan vi gi alle bedre skole og bedre helsetjenester. Men hvor tjukk er den lommeboka egentlig, lurer Høyre på. Høyre har tatt fram kalkulatoren igjen, og får ikke regnestykket til å gå opp. Det skyldes jo noen ganger at man er for dårlig til å regne, men slik ser forsøket ut. De har tatt Arbeiderpartiets løfter etter valget i 2017, sett på hvor mye hvert tiltak koster, fra gratis skolemat til feriepenger til arbeidsledige, og når de da trykker på er lik, står det 26,6 milliarder kroner. Mudassar Kapur fra Høyre, leder i Stortingets finanskomité. God morgen. God morgen. Hva mener du det tallet skal fortelle oss? Det tallet skal fortelle oss gapet som det ser ut til å være mellom hva Arbeiderpartiet lovet da de gikk til valg i 2017. Da sa de at hvis de skulle finansiere sine valglovnader, så skulle skatten opp med 15 milliarder. Etter det så har det kommet på med flere og flere og flere lovnader, blant annet denne listen. I tillegg så vet vi også at de har også sagt at de ønsker å reversere mange av regjeringens satsinger, en del reformer. Det kan du legge på toppen av dette. Så da går ikke regnestykket opp. Enten så må skattene enda mer opp enn det de har sagt at de skal, eller så vil ikke de greie å levere på alle lovnadene. Dette kombinert med at de også har partnere på venstresiden som vil øke skattene enda mer for at Arbeiderpartiet skal være i nærheten av et flertall. Så må Arbeiderpartiet nå komme på banen og fortelle norske bedrifter og norske arbeidstakere, mange er arbeidsledige, mange bedrifter er på knestående, frykter konkurs. Hva blir skatteregningen? Det er det vi lurer på. La oss se litt på regnestykket før Arbeiderpartiet får svaret. Den suverent største summen som dere her bruker på 10 milliarder kroner er gratis tannhelse for alle. Hva er det Arbeiderpartiet har lovet her? Arbeiderpartiet har jo lovet, som det står, gratis tannhelse til alle. Vi har sett på det tallet som stammer faktisk fra Arbeiderpartiets egen, i anførselstegn, avis, LO-avisen Frifagbevegelsen, og der står det at et sånt opplegg kan koste 10 milliarder, men det er også usikkerhet knyttet til det tallet, kan også bli mer. Har de sagt at det skal skje i løpet av neste stortingsperiode? Det må jo Arbeiderpartiet presisere selv, men dette er det de har lovet. Vet jo det er dere som har laget regnestykket om hva Arbeiderpartiet har lovet og hva de må finansiere nå. Vi vet jo at enhver ordning må fases inn. Vi har heller aldri sagt at ting skal innføres i løpet av et år, eller beskyldt Arbeiderpartiet for det. Men når man lover en ting, så er det naturlig å legge til rette, eller anta at det gjelder en stortingsperiode, i det minste når man det har de ikke sagt. Sentrale politikere har sagt at det vil ta lang tid. Hvorfor passer det da inn i et regnestykke for hva Arbeiderpartiet lover velgerne nå? Vel, hvis de mener at det tar lang tid med mange, mange A-er i denne lang, så vet jo ingen velgere hva de egentlig da lover. Altså, de sier at dette er det de har tenkt å innføre. Da må man anta at i det minste lang tid bør være en stortingsperiode, for det er det velgerne forholder seg til. Hvis det er sånn at velgerne må forholde seg til valgkamplovnader som kan virke over 3-4 valgperioder, så skjønner jeg i hvert fall ikke hvorfor det er en lovnad fra Arbeiderpartiet. Hva var det Høyre vedtok om formuesskatten på 15 milliarder kroner igjen? Vi har sagt at vi skal trappe ned formuesskatten på arbeidende kapital. Og på hva var det landsmøtet sa om formuesskatten igjen? Det landsmøtet sa at man ønsket å fjerne formuesskatten, og så har det vært et sentralstyremøte i Høyre etterpå, hvor man har presisert at man ønsker å fjerne formuesskatten på arbeidende kapital. Hvorfor skjenker dere ikke Arbeiderpartiet den samme muligheten til å ha løfter som bare er et mål, ikke et løfte om akkurat når det skal skje? Fordi at i vårt program, la oss ta dette med formuesskatt, der står det i vårt program i dag at vi ønsker å fjerne den på sikt. Akkurat som tannhelse til alle. Der har vi levert i regjering hvert eneste år. Akkurat det samme som tannhelse for alle. Arbeiderpartiet lover, men de sier ikke hvordan de skal gjennomføre det, eller hvor raskt de skal gjennomføre det. Folk må kunne forvente at de i det minste bør kunne gjøre det i løpet av en stortingsperiode når de angriper regjeringen for våre forslag. For på denne kalkulatoren din, hvis det hadde stått 16 milliarder og ikke 26, så hadde det kanskje ikke vært like avskrekkende. Nei, det er ikke det det handler om. Det handler om at Arbeiderpartiet gikk til valg på å øke skatten med 15 milliarder, har pøst på med flere lovnader. De får ikke regnestykket sitt til å gå opp. De skal gjøre det opp med en venstreside som vil øke skatten enda mer. Når vi utfordrer Arbeiderpartiet på disse tingene, så får vi ikke klare svar. I en tid hvor mange bedrifter frykter konkurs, okay, hva blir skatteregningen til Støre? Det er det vi lurer på, det må Arbeiderpartiet kunne svare på. Eigil Knudsen fra Arbeiderpartiet, du sitter også i finanskomiteen i Bergen. God morgen. God morgen, god morgen.
Hva syns du om kalkulatorpartiet Høyre? Nei, det er jo et mildt sagt underlig regnestykke når statsbudsjettet de siste 4 årene har vokst med 200 milliarder kroner. Og nå står vi jo midt oppi en helsekrise med økende smitte og stadig flere uten jobb og som er permittert. Det er mange familier som går en usikker vinter i møte, og jeg må si at i stedet for å sitte i et radiostudio og lire av seg regnestykker som står til stryk, så hadde jeg håpet at Høyre sin leder i finanskomiteen var på jobb på Stortinget, forhandlet fram et statsbudsjett som sørger for nok ressurser i helsevesenet og sørger for kraftfulle tiltak for å få flere i jobb. I stedet for så har de jo levert fra seg et budsjett som gjør det dyrere å være syk, dyrere å gå til fastlege, dyrere å få medisiner med økte egenandeler, samtidig som de leverer fra seg målrettet skattekutt til de med de aller største aksjeformuene. Så jeg skjønner jo på et vis at de ikke ønsker å snakke om budsjettet sitt, og heller ønsker å snakke om 2017. Vi henfaller kjapt til talepunkter her, men hva syns du om dette regnestykket? Nei, jeg svarte på det. Jeg syns det er et meget underlig regnestykke som viser en sum som er feil, som du som programleder på elegant vis har avslørt i innledningen her, men samtidig så har jo statsbudsjettet i perioden vokst med 200 milliarder kroner, og dette er politikk som skal fases inn over tid. Ja, Arbeiderpartiet ønsker mer velferd, vi ønsker gratis tannhelse for flere, ja, vi ønsker gratis skolemat for flere, ja, vi ønsker gratis SFO for førsteklassinger, vi ønsker å styrke velferden, få ned forskjellene, sånn at flere kan ta del i velferdsgodene. Det er det motsatte som har skjedd de siste 8 årene, og jeg skjønner jo at Høyre ønsker å snakke om andre partier enn sine egne kuttforslag i årets statsbudsjett. Men Eigil Knudsen, du svarer jo ikke på utfordringen. Dere har en rekke valgløfter. Dere ønsker også å reversere regjeringens skattekutt. Dere ønsker å reversere regjeringens reformer. Samtidig som vi er i en tid hvor norske bedrifter peker på at de er redde for å gå konkurs. Mange er arbeidsledige. I en slik tid så greier ikke Arbeiderpartiet å svare på hva Støres skatteregning blir. Jeg skjønner at du ikke liker at jeg er i studio her i dag, men nå er vi nå en gang her i studio, og det er du også. Så da er det jo like greit at vi tar denne debatten. TV 2 har jo nå vist til et tall. Jeg skal ikke si at det er det reelle tallet, det må du kunne svare på. Men dere må jo da kunne, i det minste, kunne debattere hva som er Arbeiderpartiets skattepolitikk. Jeg skjønner at du blir provosert over regnestykkene våre. Du liker ikke at vi er her og stiller spørsmålene. Men du må jo da kunne svare, Eigil Knudsen, på hva er Arbeiderpartiets skattepolitikk. Dere gikk til valg på 15 milliarder kroner. Det mente dere var feil. Dere har en venstreside for dere som vil øke skatten med 20-40 milliarder kroner. Norske bedrifter er redde for å gå konkurs. Over 100 000 mennesker er arbeidsledige. Hva er Arbeiderpartiets skatteregning? Det fortjener folk å vite. Vi er på vei inn i et valgår neste år. Ja, og Arbeiderpartiets skattepolitikk har jo fortalt om i dette studio før. Den er veldig enkel. Folk med vanlige inntekter skal betale mindre skatt. Folk med høye inntekter og store formuer skal betale mer skatt, i motsetning til i dag, når du og ditt parti, Kapur, innfører målrettet skattekutt til de med de største formuene, så er det grunnleggende urettferdig, og det er jo også nå vist at det ikke skaper arbeidsplasser. Og jeg skal komme med en utfordring i retur. Hvis du nå drar tilbake på Stortinget, dropper disse målrettet skattekuttene for de med de aller største aksjeformuene som dere har foreslått i løpet av året, så har du altså råd til å fortsette å ha en høyere dagpengesats for de titusenvis som nå er arbeidsledige og permitterte, som går en usikker vinter i møte og får en omvendt julegave og blir fratatt penger av Erna Solberg. Og dere får også muligheten til å droppe og øke egenandelene for helsehjelp for 1 million nordmenn, som dere nå gjør det dyrere for. Det du sier, og det, vent til. Det der er feil. Ja, og dette er en... Vent litt, dette er en... Dette er en annen debatt enn dere var invitert til. Jeg må spørre deg, Knudsen, hvis regnestykket er feil, hva er det riktige regnestykket? Hvor mye har Arbeiderpartiet lovet siden 2017? Ja, vi har jo lovet en rekke tiltak som blir faset innover tid i et statsbudsjett som har vokst med 200 milliarder kroner, og nå fokuserer vi på neste års budsjett, jobber intensivt med det, både med skatt og hva vi skal bruke penger på. Men den totale summen er ikke interessant på hva dere har lovet?
Ja, det er gjerne interessant å sitte og diskutere med Høyre i studio hva vi har lovet og ikke lovet. Dette er jo et Høyre vi sitter og diskuterer med, som bruker 10 milliarder i året på konsulentbruk i staten, som har lovet å nå fra sitt landsmøte og kutte skattene med 15 milliarder kroner bare på formuesskatten, i tillegg til de andre skattekuttene som de helt sikkert skal gjøre. De holder på med en dyr privatiseringsreform i sykehusene, og de fører en mislykket politikk overfor unge arbeidstakere, som har gitt en dobling i antallet unge uføre. Så om vi skal snakke om budsjettering og telling av penger, så skal jeg gjerne gjøre det. Kapur, hva koster Høyres løfter, som dere ennå ikke har innfridd? Vi har jo sittet i regjering nå i 7 år og levert på våre løfter. Vi har vist statsbudsjett etter statsbudsjett at vi satser mer på politi, vi satser mer på skole, vi satser mer på helse, vi satser mer på utdanning. Men lytt til spørsmålet. Hva koster Høyres løfter som dere ikke har innfridd? Vi har innfridd våre løfter gjennom regjeringen. Og så er det sånn at vi sitter i... Hva koster de løftene dere ennå ikke har innfridd? Dere har laget et regnestykke for Arbeiderpartiet. Litt hult å klage på at andre ikke kan betale for seg. Så vet du ikke hvor mange milliarder dere selv har lovet? Vi er i gang med å levere på løftene våre. Vi gikk til valg på å få Norge gjennom en viktig omstilling. Vi har satset på nye veier som skal få samferdselsinvesteringen til å gi mer avkastning. Vi har fått ned helsekøene. Vi har fått opp utdanningsløftet. Vi har sørget for å styrke forsvaret og politiet. Det var mange av de viktigste sakene. Nå er det historietime, men hvor mye koster de løftene du ikke har innfridd? Ja, men da må jo du først fortelle hvilke løfter vi ikke har innfridd, for jeg mener faktisk at vi har innfridd. Ok, dere har ikke lovet noe mer videre, altså, jo, som koster penger. Dette er de tingene som vi har gått til valg på, og som vi leverer på. Og så er det slik at et program består av veldig mange punkter som vi forhandler med de andre partiene om. Men denne regjeringen har levert på det vi gikk til valg på. Det gjør vi i hvert eneste budsjett. Og vi har vist at landet går i riktig retning. Arbeiderpartiets problem er at de vil jo ikke diskutere sine egne løfter. De ber meg gå tilbake til Stortinget, ikke sitte i studio og diskutere med dem. Poenget er følgende. Nei, la meg spørre Knudsen her. Vi fikk ikke noe svar på hvordan dette regnestykket så ut for Høyres del, men hvor tjukk er lommeboka til Arbeiderpartiet? Det er spørsmålet som ligger og lurer, og i 2017 gikk dere da til valg på å øke skattene med inntil 15 milliarder kroner. TV 2 har kilder som forteller at det nå vil gå til valg på å øke skattene med 7 milliarder kroner. Har TV 2 gjort en god jobb her? Vi kommer til å presentere skatteopplegget vårt om 2 uker, men det som ligger fast er at vanlige folk skal betale mindre skatt med Arbeiderpartiet, og folk med høye inntekter og store formuer skal betale litt mer skatt. Det vil få ned forskjellene, vil også skape flere jobber, i motsetning til Høyre sin skattepolitikk, som er omvendt Robin Hood-politikk, som bare gir skattekutt til de på toppen, de med de største aksjeformuene. Ok, hvis vi tar utgangspunkt i årets alternative budsjett fra Arbeiderpartiet, så øker dere vel skattene med rundt 10 milliarder kroner, da, for å ta noe vi vet. Og hvis dere da skal gå til valg på å øke skattene et sted mellom 7 og 10 milliarder kroner, hvordan skal dere forklare at dere beholder mellom 20 og 23 milliarder av skattelettene til Erna Solberg, som dere hele tiden har kalt usosiale? Jeg kan ikke kommentere på et skatteopplegg som ikke er ferdig. Det er ferdig om 1-2 ukers tid. Men ta det opplegget for i år da, 10 milliarder, da har du 20 milliarder som dere ikke reverserer, som dere har kalt usosiale. Ja, jeg kan godt diskutere 2020-budsjettet også. Det ville redusert forskjellene mellom folk, og vi prioriterer å ta inn de skattene som får ned forskjellene, og det er jo det vi gjør med formuesskatten, for eksempel. Øker men du unngår spørsmålet. Det er litt vanskelig å svare på spørsmålet ditt når du henviser hele veien til 2021-skatten, skatteopplegget vårt, som ikke er ferdig. Nei, men du unngår spørsmålet ganske elegant, fordi kan du ta og liste opp de da 15-20 milliarder av skattelettene til Erna Solberg som dere nå er for, som dere ikke vil gjøre noe med? Ja, det har jeg ikke i hodet, og det får du jo se når vi har skatteopplegget vårt for 2021. Det er det vi går inn i valgkampen med, men det er jo veldig enkelt. Det er lavere skatt for vanlige folk, vanlige inntekter, og høyere skatt for folk med høye inntekter og store formuer. Det tallet dere kommer med nå, skal det gjelde for en 4-årsperiode, eller kan dere øke skatten år for år i løpet av den 4-årsperioden? Nei, altså tallet vi kommer med nå kommer til å være førende for perioden. Og så er det jo sånn at økonomien vokser. Altså Høyre tar også inn mange titals flere milliarder skatter nå enn det de gjorde i 2017. Statsbudsjettet har vokst med 200 millioner kroner, og det er det som er så viktig, å ha en skattepolitikk som sørger for at folk er i jobb. Det er det som er vår viktigste inntektskilde til å sikre velferd. Styrke velferden, få ned forskjellene, at folk er i jobb, og det er det som er problemet nå, at folk er ikke i jobb, og smitten øker, og det er derfor jeg mener vi må komme oss på jobb på Stortinget og sikre at du får snart svaret, Kapur, for å få folk i jobb.
Jeg tror svaret kommer til å være et ikke-svar. Jeg tror Arbeiderpartiet kommer til å fortsette å kritisere oss muntlig, men i sine skatteopplegg så kommer det nok til å legge seg tett opp til det regjeringen gjør. Men ingen vet hva den endelige skatteregningen betyr, og i hvert fall ikke når dere skal ha flertall med MDG, Rødt og SV, som vil øke skatten med opp til 30-40 milliarder. Det blir en stor regning for oss større. Takk for debatten. Dette var Politisk kvarter. Jeg heter Bjørn Myklebust.